Gå inn på flottmoto.com nå, link i beskrivelsen, bestill stickers nå og få dem innen en uke. Kjapp dere, for det limited med antall, og støtt kanalen videre med å kjøpe stickers. Bam! Ok, så jo, gutta, vi skal nå kjøre den grusveien jeg hadde tenkt å kjøre på forrige video. Men, jeg blender meg selv med spart også. Og i forrige video så snakket jeg om at jeg trodde jeg hadde fiksa DLC-en, eller at jeg hadde funnet problemet, men det var helt ut på barter også. Jeg har nå funnet problemet, og det her er, det er ikke så mye senere, så problemet var at det første jeg trodde var som jeg sa startrelé, men det var ikke startrelé som var gående, det er fordi jeg skulle ringe til å bestille startrelé, så jeg ringte da fyren på Suzuki verksted, og han mente på at det var veldig sjeldent at det røk, så han må bare sjekke startknappen og alt annet først, før jeg liksom bestilte, siden det var såpass. Den kostet 1000 spenn eller noe, og ja, liksom, ja. Men uansett så bestemte jeg meg for å gjøre det som han fyren sa, og sjekke litt opp om det var virkelig start eller. Siden han mente på at jeg burde sjekke det, så ja. Jeg begynte å sjekke startknappen, og start- og stoppknappen fungerte som det skulle. At alt annet fungerte som det skulle, at alt var i takt. Og det var det jo. Så tenkte jeg bare, la meg bare måle gjennom startrelé, tenkte jeg, for å se at det er ordentlig. For vi hadde ikke målt gjennom startrelé, det som var at vi hadde, vi hadde jo kjørt strøm på andre siden av startrelé. Og derfor trodde vi at det ikke kom strøm gjennom startrelé, som gjorde at det var det som var problemet. Men så prøvde vi å måle til startrelé, og der fikk det forbindelse gjennom alt, og det skulle fungere som det skulle. Så da fant vi ut at det ikke problemet. Så vi begynte å ettersøke mer, og jeg fikk hjelp av min gode venn Thomas. Jeg skal putte Instagrammen hans på skjermen her nå. Jeg fikk god hjelp av han for å finne feilen. Så jeg tenkte jeg får ringe en kompis som har litt peiling på hva han driver med. Så jeg ringte han, og han kom og så på det. Og jeg skjønner det var litt vanskelig for han å finne det, men sammen, eller det var mest Thomas som fant det. Jeg hadde tegninger på ledningsnettet, som gjorde det litt lettere. Uten tegning på ledningsnettet så hadde vi ikke klart det, tror jeg, altså. Men i hvert fall etter å ha gått gjennom ledningsnettet og sånn, så fant vi ut at det er et relé som heter sidestand, eller liksom støtta og blinklysrelé. Gjennom det relé så går all kobling til motoren nå. Eller ikke til motoren, men så til starteren. Så hvis ikke det på en måte er i orden, så vil den ikke starte. Og det er faktisk noe som er at den har faktisk blitt stjert. Så det var det som var stjert på sykkelen min. Jeg var litt usikker på hva den hadde gjort med, og nå har jeg fant det endelig ut. Den hadde stjert det jævla relé. Da fant jeg det endelig ut. Og det var greit egentlig, det var deilig å vite at for å finne problemet, og nå er jeg 100% sikker, nå kommer det ikke noen ny video om at det er noen annen løsning, fordi vi koblet oss forbi noe alt, og sjekket at alt var i orden og sånn. Og prøvde å sjekke at vi var helt sikre denne gangen, og det er vi, og jeg har bestilt delen og alt, så nå er det ikke noen vei tilbake. Så det er nice. Jeg skal nå stikke og hente, jeg kan ha en motorblogger med 6 her nå. Jeg skal hente, jeg har bestilt den adapteren. Så jeg skal hente den nå. Så har jeg fått waste av litt cash, det må få meg jævlig dyre. Den her vil ikke bli grønn, ass. Hva skjer? Der. Så egentlig det store spørsmålet mitt er, vil dere ha skruvideoer på kanalen? Fordi nå kommer jeg til å begynne på mopeden etter hvert. Og vil dere ha videoer at jeg skruer, for eksempel hvis jeg får ting på DLC-en og sånn? Fordi jeg kunne i teorien filmet mer skruvideoer, men jeg er litt usikker, eller jeg filmet jo skruvideoer i vinter, og jeg følte at vi fikk en del grei visninger på den videoen. Det virket som folk syntes det var ok, men bare, er det innenfor? Fordi liksom, ja, det er ikke visst at jeg lager det hvis ikke folk vil se det, da er det jo. Hvis vi skal bare gå på andre siden av veien her og fylle, så 17 kroner. Holy shit.
kutta som en tanke snart full. Oj, det blev allt för mycket. Ja, det är bra nog det. Alltid efter du har kört. Jag menar efter du har fyllt. Satan gutta att kryssa. Efter du har fyllt så shake it. Jag syns det är lite retardat för den som ser på det här, men så, när den är färdig mixad så låt oss se vad PX'en kan göra för de magi på krossgärna. Orkar den upp här? Ja, det gör det. Nej, det ser ut som det har blivit bättre sedan där det har regnat. Det är väl inte helt en ultimat offroad-maskin det här, men här kan vi ta hillklämmen. Yay! Yay! Där kan vi köra, för där är det inte bom. Da var en her kjørt med DR-set nå. Det er en jævla sofa her. What the fuck? Der har hun puttet en jævla sofa her. Det er enda sofa. Så det er bilveier inni her, bro. Skjønner ingenting her. Let's see where we do come out. Det er ikke sånn så mange her uansett, så let's go off-road! Jeg tror ikke helt det her er. Ja, det går greit. Det er fint sti. A little bit of PX challenge. Jeg vet hvor jeg kommer igjen da. Det er bare roten bort i skogen, så kommer jeg aldri hjem igjen. Så det er jo greit da. Jeg tør faen ikke å kjøre fort med denne på det greiene her. Den kommer til å falle sammen. Så lenge jeg tenker at vi følger bilveien her, så har vi en god unnskyldning. Psyk. Det var jævlig fint her da. What the fuck. Det var dritfint her da. Så jeg fant ut hvor jeg kom til, når jeg regnet med det her etter hvert til slutt, men jeg var helt usikker i førsten, men nå vet jeg hvor. Eller etter litt så skjønte jeg det. Vi kommer faktisk ut der vi startet nesten. Husk, legg en like, kommenter og subscribe hvis dere likte videoen, og så snakkes vi i neste video.